Så Aril og Fredrik, kan dere komme opp på scenen? I høst så samlet dere inn 8500 kroner til klubben, og nå har dere gått rundt med børsa igjen. Denne gangen her har vi ikke fått telt over helt, men det godt over tusenlappen oppi der. Så en stor applaus til gutta! Og Fredrik, du skal ha operasjon dagsverk i slutten av oktober, stemmer ikke det? Jo. Og da lurer jeg på om du kanskje har lyst til å komme hit og jobbe i Follo fotballklubb for en dag? Ja, det har jeg lyst til. Det høres veldig bra ut. Og Aril, du ikke så gammel ennå, men du slutter på skolen klokka to den dagen, så da tenkte jeg at kanskje du kunne komme bort når gutta trener og hjelpe til fullt ut der. Hadde det vært noe? Ja, så klart. Ja, men det kjempeflott å høre. Dette to fremtidige Follo-gutter, så igjen kjempearbeid til Aril og Fredrik! Vi ser det flere som kan juble i salen her. Det ikke bare followers som her i gang her, men vi har da Geir Arne. Du leder for followers, og så har vi Lars Mathias. Du vel det vi kan kalle juniorleder for followers, så vi tenker vi kan starte med deg. Hvordan startet egentlig forholdet ditt med Follo fotballklubb? Jo, jeg dro, eller Promas kom og hentet opp skolen, og startet på Follo-kamp, min første Follo-kamp. Og jeg har aldri sett Follo, og så hentet jeg meg kjøpt med Follo-latt før jeg hadde sett laget. Ja, så startet vel. Og så ble du omkrekt da. Ja. Lars Mathias, du kan kanskje fortelle litt om alt det arbeidet du gjør inn mot en kamp, for det er faktisk ganske mye. Ja, jeg setter flagg og banner og sånn. Og ikke bare det, så er du veldig, veldig flink til å få folk på kamp, har jeg hørt. Ja. Litt genert, men det er han absolutt. Så har vi da, Geir Arne, du ny leder i followers. Du har vært med på å bidra til at vi har fått en litt ny giv, kanskje, i supporterklubben denne høsten her, sammen med de sportsresultatene selvfølgelig, så gode i medgang, for å si det mildt. Helt klart. Du kan kanskje fortelle litt om followers. Det er på en måte litt småtodelt. Vi har en eldre gruppe, og så har vi en mellomgruppe. Altså, vi har faktisk litt tredelt av, for det er en juniorgruppe. Fortell litt. Ja, jeg har vel egentlig holdt til i eldre gruppa. Vært stabil follower, om det går an å si det, i mange år. Vært med på det meste av kamper. Vært alene. Ja, har det. Du er veldig ivrig i hvert fall, det kan trygt sies å være med på å skape den blessen som vi har fått nå på høstsesongen, hvor det har vært ordentlig liv, og jeg regner med at hvis vi hender oss da til A-lagsgutta i klubben, så regner jeg med at dere har satt pris på det som har skjedd nå denne høstsesongen med followers som virkelig har vært i å dra til gang nå. Da skal vi gi en ordentlig applaus til Geir Arne og Lars Mathias, synes jeg. Selveste Mission Impossible er det vel egentlig ikke å jobbe med Follo fotballklubb, men du kan fortelle litt om relasjonene mellom Skeidar og Follo fotballklubb. I Skeidar så er vi opptatt av å ha noen å heie på, og Skeidar har jo hovedsettet i Follo og er jo etablert her, så for oss så var det naturlig å bli med Follo. Vi skal ta for oss 2009-sesongen, litt turbulent inngang kanskje, men vi kan jo tenke både sportslig og sett fra deres side, hvordan hadde det vært? Nei, vi er mektig imponert, det må jeg bare si, og alt som er gjort, både sportslig og økonomisk, egentlig. Så
Så vi har fulgt med og synes det veldig flott, den jobben som er gjort. Og hva kan vi forvente av Skeidar I 2010-sesongen? Ja, nå får vi se. Vi skal vel sette oss ned om noen uker, så får vi se hva det blir. Vi gleder oss veldig til de samtalene der. Tusen, tusen takk! Vår eminente styreleder Frank Celius. Og Frank, du kan vel egentlig ta mikrofonen selv og fortelle litt om 2009 I Follo fotballklubb. Det skal jeg gjøre. Jeg må si, I dag så jeg litt rørt og veldig stolt. Og det på grunn av vi har et fotballag med et trenerteam som på tross av alle de problemer og utfordringer vi har hatt I sesongen faktisk har nesten klart, jeg vil si, det umulige. Vi I Adeccoligaen, det synes jeg de fortjener en applaus på. Videre, hvis vi ser, og jeg skal ikke si det andre har sagt før, Glenn var veldig direkte og helt korrekt I det han sa I øbe. Det var gode ord. I tillegg så har Hansi sagt en del fra starten I januar, der han hadde få spillere. Og den utviklingen som har vært fra da, gjennom vårsesongen og høst, ganske formidabel. Jeg vil si det, hadde vi møtt Vålerenga med den erfaringen vi har I høst, jeg ser bort ifra kampen I dag, så hadde vi slått Vålerenga. Det jeg helt overbevist om. Dagens kamp, ikke veldig god, men kjempeviktig. Og det viktigste alt, vi fikk de poengene vi skulle ha. Og det var faktisk mer viktig enn spill. Vi får si som drill, og det poengene som tar. Jeg kommer ikke til å si veldig mye om det vi skal gjøre administrativt fremover. Vi har en kjempejobb. Vi har et lag I første divisjon. Spillemessig. Vi har en kjempejobb å gjøre, både økonomisk og administrativt. Vi skal prøve å henge med oppover, og gjøre så godt vi kan. Bare avslutningsvis vil jeg si, det sikkert mange som lurer på hva skjer neste år I forhold til spillere og så videre. For å si det sånn, med den spillestallen vi har I dag, den utviklingen vi har sett gjennom året, så jeg helt sikker på at disse kommer til å skape trøbbel for veldig mange lag. Så da skal jeg bare avslutningsvis si det at vi sier tre ganger hurra for Follo, trenerteamet, fotballgutta. Hipp hipp! Hurra! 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 Da takker vi for, eller fra oss her på scenen egentlig for I kveld. Kos dere masse ute I de sene nattetimer. Dette her har vi virkelig fortjent Follo fotballklubb 2009. Vi Adeccoligaen 2010. Vi har vunnet serien.